Kjøp for Marius. Kjøp for. Og jo lads, hva skjer? I dag så har vi The Only Bronze Challenge med Nydlee her, og ja, det er first try som vanlig, og om dere har noen nye challenges, så kommer med hashtag BV-challenge i kommentarfeltet, og en ny challenge neste video, så blir det first try recording som vanlig, så ja, vi skal filme et game nå på et tour-map, og så vi ser egentlig hvem som, hvis vi ser om vi klarer å vinne, det er first try som sagt, så det blir lastet opp uansett, så ja. Men i hvert fall, da ses vi inne i gamet, tenker jeg, så se, stå på film da. Det funker ikke, er det mulig? Ok, peace, vi ser. Piss. Stå på film da. Stå på film. Cecilie kommer til å bli helt i 100 på det her. Vi kommer ikke til å se forskjellene og stå. Gjør det. Jole. Jo, hva skjer? Da er vi inne i gamet, og det er da Only Bronze Challenge med Nydlee her, og yay. Ja, yay! Sjekk ut Varlem på YouTube, folkens. Sjekk ut Danny, yay! Nice, ok. Nå skal vi speedbilde på Max her, ok. Spør meg da. Jeg har øvd i det siste, og se der. Oi, en point da. Jeg ser det. Jeg gir ikke noe høy enn det her. Du vet, det blir target hele gamet nå. Ja, jeg satser på at det ikke blir det. Oi! Jeg klarte mine blokker, mine 8 blokker. Du, Marius, gratulerer med 3K da. Jo, takk for det. Jeg har ikke... Eller jo, jeg har faktisk... Jeg er litt usikker siden jeg pre-recorder den videoen her, håper jeg. Så jeg er litt usikker med at jeg faktisk har sagt noe om det. Men i hvert fall, hvis jeg ikke har gjort det før, så sier jeg for det nå. Så tusen takk for... Det er egentlig ganske mange folk, det. Jeg vet det. 3000 personer. Så jeg får takke... 3000 fisker i badekaret ditt, forestiller jeg det. Jeg tar det blå, Ja, nice. Jeg kommer bare til å... Jeg har stack moppen, så jeg kommer til å rushe til midten og holde i midten, tenker jeg. For jeg har egentlig fullt gear. Ok, det står en dude der. Jeg har klart sensen min er veldig høy, så jeg stiller den litt ned. Og så funker ikke mye som helst. Grr! Hva skjer? Nei, jeg døde. Jeg gikk igjen hjemme igjen. Jeg klarte det ikke. Marius? Du har så jævlig noob i challenge, vet du hvorfor? Nei! Kast det vekk! Kaste vekk. Ok, jeg håper jeg lette det. Det er first try. Dette, ok, Marius, nå ser du problemet mitt. First tries. GG, I guess. Ok, vi bare, ikke tenk på det der. Det var ikke noen greier. Ok, så gikk, det er Only Bronze, det tenkte jeg ikke over. Wow, GG, I guess. Ok, hvordan skal vi gjøre det her? Vi må egentlig satse på at de lagene tar ut hverandre, tror jeg, siden det er ikke vi som står i midten for oss i det hele tatt, uansett. Nei, ok. Ikke ta oss, ikke gå for oss. Vi er handicap... Nei, jeg kan ikke skrive det. Vi er handicapper, liksom. Ja. Nei, jeg kan ikke skrive det, altså. Det blir kanskje litt rett. De rusher oss. Kom, fort. Ja, jeg skal ha litt mat. Han står der nede. Sånn, ok. Jeg har daskebindene, så har jeg 3PGX. Hva vitsen? Det er så Team Grinch. Nei! Det er jo standing point. Det er test. Nei, det er dobbelttarget, Følg med. Marius, følg med. Marius, han er der. Ja, jeg ser det. Jeg fikk han. Nei, jeg gikk på den selv. Oh my god, det er måte på. Lol. Ok, sånn. Og så hopper vi bare og passer på den blokken her. Ok, nice. Jeg liker at jeg spawner så sier at jeg har 15 iron der som jeg har lyst til å bruke, men så kan jeg ikke. Det blir frustrerende. Ok, det der, hva er det du tenker? Det er camping. Du, får du tatt han? Får du tatt han, så har du fri base, da får du basen deres. Bare løp, han kommer bak deg. Du må løpe. Oi. Kom igjen, du må bruke... Bak deg, Marius! Løp! Nei, jeg klarte ikke. Men det var ganske langt inne da. Ja, jeg skal prøve å ta det med. Ja, ok, sånn. Og så skaffer vi oss litt mer mat her. Jeg har ikke nok blokks. Hjelp. Jeg kommer. Jeg hadde laget med epler. Du, han der kastet gullet til meg, og så kan jeg ikke plukke det opp engang. Han gjør det å være slem. Jeg dytter han ut. Å nei, er det... Nei, grønn er ute. Nice. Grønn ute? Ja. Supert, da er det bare to lag til. Jeg feilet da på meg inn i midten, altså det er veldig koselig. Du gikk du på samme trappen igjen? Nei, jeg bare glemte å hoppe. Hold du. Nei, det kommer gull, det kommer gull. Ja. Det kommer hit, jeg har laskebindet. Han gikk trappen. Han gikk bakover så gikk han i trappen. Det er målte på. Lekent. Ja, det var litt lekent. Åh. Men du, de største challengene nå er vel egentlig blått lag, så de tror jeg har litt gear. Nei, så er det. Blått, ok. Det er de som pusher best der også, tror jeg. Ja. Sorry, targeting skal stoppe. Ja, det er fint det å stoppe med targeting nå, okay, det er fint midt inne i gamet. Nei, de blått heter med enderchester, det er jo drøyt. Ja, jeg vet det, det er litt drøyt. Jeg fikk ut han, jeg stakka, en fyrsjå, så hele stakka fikk jeg ut av dagspinnet på blått, den er på gult. Taktikk nå, hva skal det være? Det skal være, og så... Han er en non-knockback. Ja, ok. Men bør vi gå for gul eller blå? For å være helt ærlig så tror jeg vi ikke vil gå for noen av dem. Vi burde la dem ta hverandre, men... I don't know. Vi kan bare prøve, siden gul er jo understakket, så vi kan ikke prøve å røsle litt på blå, egentlig, samtidig mens de gjør det. Ja, ok. Hvis vi får komme så at... vi kan eventuelt... Hvis vi kommer oss til grønn base, Marius, så tar vi litt blokks. Derfor kan vi tette senga i det minste. Ja. Nei, vi kan ikke slå coverbunga nå også. Jeg fikk ut av den ene, blå. Jeg kommer. Ja. Eller, jeg tror senga vår ryker. Senga vår ryker. Nei, ja, selvfølgelig skal du gå for senga vår. Ikke dø, Marius, ikke dø. Jeg suser deg nå. Ja, jeg har tre hjerter, jeg døde. Fort. Ah! Gurr. Åh, det skills. You're a god. Vi må rett og blokke senga litt nå. Vi kan blokke med cobweb da. Ja, men det er jo lett å mine seg forbi da. Vi kan ikke lage string. Han ene på blå lefta, det er jo veldig bra da. Blås, det er han gode. Jeg vet det, det var han gode, det er dritnice da. Han har leggetid. Han ser det til meg. Hæ? Han skrev natta. Så morsomt. Okay, blå har ikke Only Bronze. Og de gjør Only Bronze de også, oi. Nei, nice da, det er jo litt kult da. Han ditt har et Only Bronze versus Only Bronze, det er kult. I know. Ok, sånn, slog inn og lukker, og jeg har lagt mat da, veldig dumt. Det ser ut som, vi må ta de gule nå, siden de blå har sånn, hvis vi kommer oss, hvis du får komme deg til blå, og så, nei, det er ikke vits i det, siden de har sånn OP-protekt. Ja, du, han gule kommer. Jeg ser han. Ja. Han skal fucke til veien. Come on, please, go away. Hvor ble han av? Jeg så. Jeg hoppet ned, seriøst. Nei, du. Jeg hoppet ned. Kom helt fort. Jeg kommer. Han tar seg om han, tror jeg. Nei, please, man, please. Tok du? Nei, jeg tok han. Nei. Det var rett før. Så sykt nice. Vi må ta politikken litt bedre nå. Bare bør gjøre et eller annet. Bare, grr, sånn. Det der var skikkelig løs. Ok. Rush. Jeg bare rusher på blået. Nei, gul med det. Sånn. Jeg kommer nå. Oppe her. Pass kjappen da. Den kjappen er farlig. Ja, den er det. Jeg har gått inn sånn 2 ganger. Ok, de gule... Vet du, jeg går og henter noe støff på grønn. Ja, jeg går til gule. Jeg trenger ikke å prøve meg på en speedbuild. Jeg tror han blå der har enderpearl. Hush, nice. Okay, shit, hva dreier det med det? Her var det 3 stack med iron, liksom. Ja, det kan du ikke vite av, det er det. Jeg vet. Men som det er så greit, jeg var på gul, så spybildet vel sånn bort til basen deres, og så tenkte jeg bare at han bygde seg opp til meg, så tok han og puncher meg ut. Han blå går for meg, hvis de gule går for han nå, så kan vi ta ut han blå. Kom igjen, gul, gå for han blå, vær snill. Hvis de gule går for blå, så går jeg for gul. Ja, de gjør det. Ok, da går jeg for gul. Jeg skal oppholde den her så lenge jeg kan. Jeg oppholder den blå her så lenge jeg kan. Ja, jeg går for gul, jeg. Eller, ja. Ja, gå for gul. Kom igjen, det her er genialt, jo. Ok, sånn. Oi, shit. Det her er dritnice, da. Ok, jeg kommer til midten. Jeg tror vi kanskje klarer det her. Utrolig nok. Ja, for han... Nei, jeg vet det. Shit. Døde du det? Nei, jeg klarte det. Jeg tok den for gul. De gule kommer til å ta han. Jeg kommer bare til å stå og holde midten. Jeg stikker til gul nå. Jeg vurderer å hjelpe gul med å ta ut han blå. Ok, jeg må tenke. Har du kontroll der borte? Jeg er på gul base. Ok, Bare sørg for at du klarer det ikke sant? Jeg kommer og hjelper deg. Ja, oi, shit. Jeg tok en av gule. Ok, hvis jeg trapper han for deg, så vil du klare å ta dem, ikke sant? Ja, hvis du trapper gule. Ok, så trapper han. Shit. Hvor er det han spawner da? Ok, nice. Han må bare ikke se meg. Ok, jeg trapper han nå. Oi, shit. Jeg begynner å bli lille. Ja, jeg trapper han. Ja. Nei, jeg dør. Nei, løp. Er det mulig? Er det mulig å klare å dø der? Ok, jeg kommer bort igjen bare. Sånn. Og så der. Ok, jeg stikker bort med en gang. Ok, jeg bare tar senga deres. Jeg tror ikke det trengs, jeg tror bare å gå for den blå egentlig. Ja. First try. Det er litt sånn intenst, liksom, man vil jo ikke. Jeg har aldri lastet opp, jeg er lost på BV, tror jeg. På kanalen. Jeg har bare lastet opp Vince, jeg kan ikke starte nå, liksom. Det går ikke. Kjempepro. Ok, nice. Dette er mobbing. Jeg trapp på deg, nice, mann. Ok, jeg tar og dreper deg nå. Der er du. Vent, hvor er andre gule? Han er vel på blå, tenker jeg. Ja, men der er jo blå. Nei, begge to er her hos meg. Jeg kommer bort til den her. Jeg dreper begge. Hvis du tar en blå, så kan jeg ta de to her. Ok, ja, men jeg har nesten liksom en sånn barriere. Nei, de står inne i kobbøbet, så kan jeg ikke mine med kobbøbet. Så det tar evig lang tid. Nå gikk de vekk. Kom igjen. Død. Du er neste mann. Jeg er en god gutt. Dette er den dummeste ideen jeg har gjort på lenge, Marius. Kan vi ikke ødelegge kobbøbet? Jo, det tar sabla lang tid. Vi gikk i veien for hverandre. Seriøst. Det er måte på. Ok, jeg tror jeg vet hva jeg gjør. Hvis vi bare får laget... Slå vi på øl i kobbet ved bånd der. Og så tar vi en derfra så da. Har vi kontroll på hva som skjer på basen vår, eller? Nei. Han står der og koser seg av han. Ja, kom igjen. Ok, Hei. Ok, det er nesten breaka. Jeg er fan. Ja, ta sengen vår, Marius. Ok, Marius, stikk mot blå base, stikk mot blå. Nei, ikke suset, da mister vi den. Jeg hadde bare to litt. Ja, men da mister vi den. Neida. Hvis du feiler nå, så er du død. Jeg anbefaler å stikke til midten. Jeg har der. Ok, jeg skal prøve å komme bak han. Ja. Hvis ikke, eller skal jeg gå for senga? Jeg har der. Ok. Han tør ikke gå for meg. Ok, jeg går for senga. Han går tilbake. Det er bra. Følg etter han. Ja, ok. Ok, han stiger tilbake til blå, Jeg ser det. Eller... Ja, han gjør det. Han bygde akkurat sånn 5 blokker høy stolpe for å komme seg inn til midt. Ok, jeg miner meg inne mot han nå. Kom an. Jeg jager han. Han kommer tilbake til plassen din, pass det. Han ser meg ikke. Jeg klarer det. Vi vinner, Marius. Ok, nice. Jeg er rett bak han nå. Ok, sånn, jeg tok senga. GG. Han er på basen. Ok, jeg tok han. Lol. Jeg vet, du må litt først gå på veien. Ok, du får han. Kanskje. Vi kunne lurt han ut. Jeg kunne komme bak han. Nei, han fant meg. Jeg kom beba. Han kommer til å drepe deg. Han kommer til å ta deg. Nei, han tok meg. Ok, jeg ser det. Okay. Jeg tar half. Ja. Sånn, 18 der. Sånn. Så litt mat. Okay. Det er litt intenst her, egentlig. Jeg vet det. Du får liksom en liten utfordring samtidig som du spiller vanlig BB. Det er sånn... Jeg spiller nesten bare denne rekorden, og jeg husker hvorfor jeg bare ikke spilt hos den kjempelenge. Så liksom, det er første VG mitt, så det er siste gang jeg rekordet bedre-prosessen, liksom. Oi. Få dasken av. GG! GG! Vi er pros. Vi er pros, ass. Det var nice, da. Det var 30 minutter akkurat, da. Du er ganske god i Bedfors. Not. Kom til spawn, Jeg skal lære deg hvordan du tar en ordentlig out. Jeg gikk pist ned. Ok, hør nå. Jeg ser deg ikke, da. Hvilken høy... Jeg kommer til spawn. Ok, hør nå. Jo, lads! Sånn gikk det når vi spiller med Varlem. Utrolig nå så klarte vi å vinne det gamet her. Det var bronze, selv om Marius cheatet litt. Så bare de første 2 minutter, da. Så fy skam deg, gurr. Uansett. Du gjorde Cecilie stolt der i et par minutter med å være meg, og så trykket du det opp. Men uansett, folkens, som alltid, gjør for Varlem-kanalen. Husk også å share love, like, dislike, sub, gi oss love hate hotel, så vi kan forbedre oss på YouTube. Spesielt Marius. Din kokke lille mann. Og så husk hashtag beverchallenge i kommentarfeltet, så kommer vi med en ny challenge til neste beverchallenge-video. Det blir challenger hver dag, som sagt. Som husker det. Det er veldig viktig å få med seg. Mamma, gå ut av rommet! Mamma, kom deg ut! Mamma! Nei, jeg blir dårlig. Mamma, nå! Mamma, kom deg ut! Mamma, gå ut nå! Mamma, ut! Danny, lever du? Hallo. Nei, mamma, kom deg ut! Fuck. Men folkens, tusen takk for å stå på videoen her, så peace out! Ha det! Yay! Yay! Å, nei, knappen funker ikke! Ja, mamma, hver eneste gang jeg recorder, så kommer du jo bare, jeg blir så sur. Jeg tenker på Cecilie nå. Love you, peace out! Har du siste ord, Marius, til seerne mine? Da vil jeg nesten si sub på meg. Jeg er best. Nei, det er kødda. Men ja, dere må huske å gi hate, love, whatever. Og husk å skrive hashtag potetkake Cecilie i beskrivelsen. Nei, kommentarfeltet, jeg har sett hele videoen. Peace out. Peace out. Suck my fucking cock before I shove it down your motherfucking throat.